Så det er lillebror min hadde ansvar for å åpne inn på den området av plenen her. Her er det en sånn. Hvis jeg skal gå, jeg har plenklipper som klarer 5 mm klipphøyde, da må den steinen der vekk. Så da prøver vi å få til det. Åh, dritsvær! Ja, her ser du hånden min. Den er relativt stor. Den går langt ned. Jeg må begynne å bruke handsker, det er jo helt. Hei, gjerne meg da. Den er gigantisk. Ok, da bøyer jeg den. Den tilbake den. Klart han har mistet denne. Holy. Det er en dump til her mot den. Jeg kjenner jo når jeg vertikalskjærer at det dunker ikke noe stein. Så det er den dunk nå, og så vet jeg at det er en eller annen her folk. Bedre enn den fadesen der borte for et par veker siden. Ja! Tror ikke det er flere enn de to. Tror det er gud. Det tok meg. Det tok ikke lang tid den der. 5-10 minutter. Og det ser bra ut. Da bøtter jeg det ned igjen. Jeg begynte i sted. Og så gikk jeg inn. Kom inn, så spørte jeg Karl. Hvorfor er du inn igjen? Jeg tror det begynte å regne. Ja, bare regnet da. Ja.